Skjemmes over misbrukte sjanser. På overtid får Ocean stå helt alene. En fantomredning av Christian Nicht. Og tysken hindrer baklengsmål. Det blir poengdeling på Viking stadion. Viking Lillestrøm 0-0. I andre omgang, Everton Fosse alene mot mål. God beinparad utenfor. Så er det Everton som finner Gashi. Igjen er Nicht med på notene. Hammerlaget ypper seg etter 21 minutter. Christian Nicht med god redning. Olivier Karekesi er sterkest i felt. Men det er riktig nok Bærumslaget som får kampens første sjanse. God redning av Christian Nicht. Elendig avslutning av Johan Andersson. Kinget ham i første omgang, og Lillestrøm valser over de mørkeblå. Jon Midtun Lia fri bane. Men en god redning av Christian Nicht hindrer Ocean sitt mål, nummer to. Utover i kampen. Kevin Larsen tester Christian Nicht etter 20 minutter. Det er Vikings nummer 10 som skaper mest. Langt utspill fra Nicht. Men denne gangen går skuddet til Ødegård over. Men Oslo-laget er ikke ufarlig. Morten Berre. Men Christian Nicht er både god og heldig. 24 minutter og Tromsø med frispark. Men Christian Nicht er våken på Sigurd Rusfeldt sitt skudd. Fra de røde sin høyre kant. Nicht sin redning er bedre enn Huseklepps i avslutning. Andre omgang og Helstad får ballen. En god redning fra Nicht hindrer en ny skåring til de røde. Tysken må i horisontal stilling etter 57 minutter. Ny god redning av Vikingkeeper. Viking jager utlignet.